Så det vi gjør er å starte med folden her, så fortsetter vi nedover. Så nå har vi to røde duker som foldes i hverandre, og det er ok. Så det vi skal gjøre er å ha seilet innunder en person som ikke hjelper til. Det betyr at nå bare smuger vi den innunder, eller om vi hadde hatt pute her, men det skal vi ikke lave. Sånn. Og så snur jeg meg i den retningen, sånn at arbeidsteknisk, så blir det sånn at jeg tar den folden, og så knipper vi under. Og så tar vi tak i folden igjen. Under. Der. Og hvis vi nå skal ned bak setet, så vil jeg da ha rullet litt til meg, sånn at du fikk plass under. Ikke sant? Og så hadde du sørget for å rulle litt til deg, og så er jeg under. Det er det. Så går vi til seilet. Og seilet kan se sånn ut, eller det kan se helt annerledes ut. Vi gjør i alle fall det sånn at vi... Dette er et vanlig sånn seil, og da ser du... Er ikke det doseilet? Det er doseilet. Og så, da skal den under den øverste, og over den underste, så skal vi mellom. Ikke sant? Der. Og når vi nå kommer hit, så ser du... Så holder du bare de to sammen over. Og så tretter du sakte nedover. Åh! Men det var veldig kult. Og da kan du bare holde, du må ikke holde helt over, for du rekker ikke så langt, men du kan bare holde sånn som det. Pass på at du står med rumpa den veien. Sånn, ja. Og så kan du heller bytte armen sånn. Så trekker vi. Sånn. Og nå er vi jo nede. Så i denne sammenhengen her, så kunne vi da ha festet det doseilet, sånn. Men vi fjerner den først, ikke sant? Så det betyr at jeg nå, før jeg gjør noe annet, så dytter jeg den over til deg. Og så tar du tak i den på den siden. Og så, fordi da har du kvitt den, og da folder du den under seg selv. Og da får du den under der, og så trekker du den. Den der. Der. Så er den vekk. Og nå ligger hun i seilet, som vi da vil ha festet, sånn som det. Kjempesnart. Ok, ja. Og så er det jo bare å heise opp, ikke sant?